Ja, hva er Strand over her da, med mer West Coast på forespørsel fra Frode Jensen i dag. Og dette blir den siste West Coast-skiva på en stund. For jeg tar for meg denne epen her i dag, Kill It Will-epen til godeste Ice Cube. Som kom ut 18. desember i 1990, så det var en ekstra koselig julegave dette, i kjølvannet av debutalbumet hans America's Most Wanted, som jeg har anmeldt før. Og kom ut 17. april i 1990, så ikke så lenge før denne EP-en altså, men den var jo likevel hjertelig velkommen blant alle oss som digget albumet, som stort sett var alle hiphopere over hele kloden. EP-en her, den pika på 34. plass på Billboard Hot 200 albumlista, og 5. plass på rapplista der, og den gikk etter hvert platina, som vil si over 1 million solgte kopier, så nok en stor 1990-suksess for Ice Cube det da. Så jeg skal finne ut om hva fortjent, og om den er like bra nå i 2023 som ny. Så, let's dive in. Ta oss nå her, skal vi se på låtene der over her. Skal vi se, det begynner med Endangered Species, Tales from the Dark Side Remix. Starter opp med Remix da, en av låtene fra debutalbumet til Ice Cube, hvor titlen er dratt fra Parliaments låt med samme navn, men Bop Gun som hovedtittel med Endangered Species i parentes. Fra 1977 skiva til Parliament, Funkentelechy vs. The Placebo Syndrome heter den. Remix av fetteren til Dr. Dre, Sir Jinx, denne som sampler nettopp den Parliament-låta jeg pratet om nå. Pluss funkrock-klassikeren Standing on the verge of getting it on, better get it on. Funkadelic også, pluss funky drummer All the Payback fra sjelfulle gudfar James Brown. Og litt hiphop-klassikere blir jo puttet inn i mixen der også, fra Public Enemies Bring the Noise og NWA Straight Outta Compton-remixen. Litt dialog fra nyhetssending om at LA er gjenghovedstaden i USA i begynnelsen av låta, og det året så var det 452 gjengrelaterte dødsfall i byen. Det var jo Bloods and Crips da, som kriget vilt mot hverandre. Fighting over Colors, det var sånn det var i LA på den tiden. Brukes som intro den nyhetsopplesningen der, før Ice Cube kommer inn og prater om hvorfor og hvordan det er sånn som nevnt i tidligere nyhetssending i nabolaget der han bor. Biten der er upptempo, fin, bråkete og komplisert og intrikat arrangert, men kanskje ølite mye av det gode, altså det er litt grann smør på flesk, eller smør på fleks, det er sånn. Men jo da, hardslående åpningslåt er jo, men ikke helt i samme liga som 100 Miles and Runnin' på NWA-epen, hvis man skal sammenligne. Og det bør man jo også, fordi at NWA-epen var medvirkende til at Ice Cube ga ut denne epen der NWA disses også på en låt her, for å ta igjen da, for at NWA dissa Cube på sin EP. Chuck D fra Public Enemy er feature på Endangered Species remixen der, og rapper med kraft og autoritet som alltid han selvfølgelig. Neste låta, Jackin' for Beats, som er grunnen til at vi DJs måtte ha minst to kopier av denne, da Cube og Co, de bokstavlig talt Jack, altså stjele beats fra andre hiphopartister og limer dem sammen på en mestlig måte, som er Wheels of Steel med Grandmaster Flash verdig, vil jeg si, altså hva stil og kvalitet angår på en sånn type ja, mix-låt beat på en måte. Det samples og kuttes opp en mild tracks her, som jeg lister opp nå, inkludert kildemateriale her. James Brown's It's a Man's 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 World, og The Payback, og Funky President, og Funky Drummer, og I Know You Got Soul med Bobby Bird, pluss Hot Pants, I'm Coming, I'm Coming, I'm Coming med Bobby Bird også, Bop Gun, Endangered Species igjen med Parliament, Sing a Simple Song med Sly and the Family Stone. Så er det hiphop beatsa som brukes der da, Big Ol' Butt med LL Cool J, han bruker jo de hardeste beatsa på den tida. So What You Sayin' med EPMD, He The World of the Brother med X-Clan, som sampler More Bouncer Jans med Zapp også. They Call Me D-Nice med D-Nice, Ashley's Roach Clip med The Soul Searchers, Bon Bon V med T.S. Monk, som jo Public Enemy brukte da på intro på en låt han har samplet, som jeg sier snart. Trump med Lowell Fulson ble brukt, Psychedelic Shack med The Temptations, Hector med The Village Callers, Big Beat med Billy Squire, The Haunted House, sånn historieskive, fortalt av Laura Olsher. Og så er det Welcome to the Terror Dome med Public Enemy da, som bruker intro de horna der, er jo tatt fra Bon Bon V med T.S. Monk. Og The Humpty Dance med Digital Underground, og Rebel Without a Pause med Public Enemy, og 100 Miles and Runnin' med NWA.
Og alt det der, altså i løpet av en låt som varer i bare litt under 3 minutter, skjønner. Så på papiret da, så høres det ut som noe jævla rot, ikke sant? Men det alt annet enn det, altså det en genial cut-up låt, det der hvor Cube prater om nettopp å stjele beatsa, og til og med fra sitt eget crew, da han tar fra Public Enemy også, mens han skryter arrogant oppå denne geniale mastermix-type hiphop-låta, som har med Del the Funky Homo Sapien så vidt innom der også. Neste låta, og siste på Asia, Get Off My Dick Until You Bitch To Come Here, remix av den, da det enda en Sir Jinx remix, der låt fra Americas albumet. Sneaking in the Back med Tom Scott and the L.A. Express samples der også som på originalen, men flippes litt annerledes med P-Funk-aktige trommer med handclaps og så videre bak. Og skikkelig tung 808-kick. Høyt i miksen her, pluss breakdowns fra My Thang med James Brown. Grei nok, men ikke så bra som originalen, synes jeg. Og ikke så bra som resten av materialet på denne EP-en. Så langt, den remixen der. Og på BC er vi med låta The Product. Man har jo savnet litt flere helt nye låter her, da, kontra remixet på side A. Og her på side B så får vi nettopp nye låter. Som denne der, The Product, prodda av Sir Jinx, som sampler Good Times med Kool & The Gang, og Rated X med Kool & The Gang, og også Jungle Boogie med Kool & The Gang. Så han tatt fra You Can Make It If You Try med Sly and the Family Stone, og Train Sequence, fortalt av Geoffrey Sumner, dialog der. Funky Drummer med James Brown igjen har han brukt, og The Nigga You Love to Hate med Ice Cube har han brukt, Illegal Search med LL Cool J har han brukt også. Så klarering av samples, det skremte disse gutta enten ikke, eller de hadde budsjett til å betale for alt sammen, eller de ga bare faen og brukte det de ville, og knowing disse gutta are right, så kan man jo gjette seg til hva de gjorde. Upptempo, litt for bråket etter tide beat på den låta der, men det var jo en stil som var veldig hot på den tida, da, med lydmur som gikk gjennom lydmuren. Cube sparker aggressiv og superkritisk dritt på rima på en låt som litt for mye av det gode på alle måter, helt ærlig, den The Product der, altså. Neste låt da, Dead Homies, som det stikk motsatt av forrige låt og de andre sporene på EP-en, da det roes helt ned der, med en pimp, Mac-style, downtempo til den tida å være beat, som sampler Smokey Robinson's Do Like I Do, og funky Wawa-gitar fra bluesartisten Dr. John's Right Place Wrong Time, hvis titel passer perfekt til teksten på denne låten der, hvor Cube minnes og forteller historier om alt for mange døde homies som døde for tidlig på gata der Cube kommer fra. Skyting droppet på passende steder understreker alvoret og putter lytteren rett inn der de tingene skjedde. Gir en feeling av å være midt oppi det, så det bra. Ikke så heavy som Illmatic med Nas, for eksempel, men man kan føle det på kroppen litt. Beaten, på tross av at den funky og chill, også litt grann tynn, synes jeg, og kanskje mixet litt lavt og feil og sånt, men det bare småplukt da, på en fin ny låt til EP-en fra Cube, det der og gutta, som blitt en mindre hiphop-klassiker per nå, den Dead Homies. Next up, J.D. Scafflin Part 2, det oppfylt en skit fra Most Wanted-albumet, som mer morsom enn Part 1, og det prates om trøbbel med politi og stjerling og sånn på en vittig måte der. God skit, det der og der. Så vi på siste låta allerede, I Gotta Save Her Up, og det avsluttes med låta hvor Ice Cube disser NWA. Han begynner med shouts til folka Cube er done med. Fra Zulu Nation, for eksempel, Universal Zulu Nation, som veldig mange hiphopere har vært medlem av, jeg også i gamle dager, før organisasjonen ble oppløst og forandret, og alle de gamle medlemmene måtte melde seg inn på nytt, fikk beskjed om og sånn, og veldig få gadd og sånn, men i hvert fall før i tida, så var Zulu Nation var liksom, det var den store hiphop-organisasjonen i verden. Så Cube var jo da med dem, han var Zulu han også. Og ja, hvem flere han sender shout til her da, Public Enemy selvfølgelig, og de gutta. Og flere fra de på den tiden, nyere generasjoner med hiphop-artister som EPMD, Big Daddy Kane, resten av Juice Crew, eller Cool J, og så videre og så videre. Så hele låta der faktisk shouts da, på en funky beat prodda av Jinx, med samples fra S.A.K. som Melvin Bliss, trommene fra Synthetic Substitution fra han. Og den låta overraskende underholdende faktisk, den låt med vanligvis slitsomme shoutouts å være. Og der var vi. Nok en solid West Coast hiphop-EP fra 1990 i dag, da anmeldt av meg, The Wire of Norway, og som neppe sjokkerende så vant NWA battlen i gåseøynene mellom de to EP-ene de og Cube ga ut helt klart.
Mesterverket på Kill It Will-epen her definitivt Jack and for Beats, som står til en soleklar sekser på terningen. Men alt i alt så lander jeg på fireren, en sterk firer, for denne epen, Kill It Will Maisku. Håper du koser deg med denne anmeldelsen, og vi høres for mer senere, det kan jeg love. Peace!